Du er helt unik. Din kropp kan ikke sammenlignes mot noen andre. Så ikke kast bort all den her tiden med å titte på andres pupper eller rumpe eller armer eller hva dere måtte finne på. Eller si det på en annen måte. Dere kommer til å titte på andres pupper, rumper, armer, bein. Når dere oppdager at dere driver med det, så flytt oppmerksomheten tilbake igjen til deres egen kropp. Og så må dere huske at dere har meldt dere på noe annet enn en helt tradisjonell kropp. Dere trenger en annen kropp. Dere trenger motor. En kul motor.